Ja, innen mandag kveld må altså du som velger ta stilling til mange spørsmål, og blant annet disse. Ønsker du mer sosialisering, mer byråkrati, høyere skatter, øket prisstigning, mindre frihet i mediepolitikken? Hvis du svarer ja på disse spørsmålene, så skal du ikke bruke Høyres stemmeseddel. Ønsker du deg derimot større valgfrihet, fortsatt avbyråkratisering, skattelettelser som gir redusert prisstigning, en politikk som i praksis skaper ny vekst i Norge, en vekst som brukes til økt innsats for de som trenger det mest, nemlig for våre syke og våre eldre, til å bedre barnefamilienes situasjon, til å heve kvaliteten i skolen, en politikk som gir jobb til stadig flere. Er du enig i det, så bør du gi din stemme til Høyre. Og din stemme avgjør på mandag. Intet er nemlig avgjort før den siste stemmen er talt opp. Hvis du vil at Willoch-regjeringen skal fortsette, så må du sørge for en borgerlig seier. I 77 fikk vi sosialistisk regjering, fordi en del borgerlige velgere stemte på borgerlige partier uten sjanse til mandat. Det må ikke få lov til å skje igjen. Ønsker du Kåre Willoch som statsminister, så oppnår du det best ved å stemme Høyre. Alternativet er mer makt til politikere som skritt for skritt vil føre oss i sosialistisk retning. Det er du som har valget.